Vi skal løfte fram litt av det som har med tegn å gjøre, og vi vet jo at Bibelen er en profetisk bok, og vi slår opp da i Romerbrevet, i det 13. kapittel, Romerbrevet, det 13. kapittel, vers 11. Vi skal lese litt forskjellige steder innledningsvis. Dette må vi gjøre da vi kjenner tiden, at timen er inne da vi må våkne opp av søvnet, for frelsen er nærmere nå enn da vi kom til troen. Så går vi til 2. Peters brev, det første kapittel, der leser vi vers 19. Dess fastere har vi det profetiske ord som dere gjør vel jakte på. Det som er en lampe som lyser på et mørkt sted inntil dagen lyser fram, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Og så går vi til Johannes åpenbaring. Og der leser vi kapittel 1, vers 1. Johannes åpenbaring, kapittel 1, vers 1. Jesu Kristi åpenbaring som Gud gav ham for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Og tenk på det, dette ble sagt for nærmere 2000 år siden. Og Johannes får da denne åpenbaringen, det som snart skal skje. Han sendte bud ved sin engel og kunngjorde det i tegn for sin tjener Johannes, som har vitnet om Guds ord og Jesu Kristi vitnesbyrd, alt det han så. Og så kommer det. Salig er den som leser. Så når du setter deg ned med Bibelen, da er du salig. Og de som hører det profetiske ord, så når du er kommet opp på møte for å lytte, da er du også salig. Og det tredje, å ta vare på det som der står skreven, for tiden er nær. Så går vi til det siste kapitlet i Johannes åpenbaring, og der i vers 7. Se, jeg kommer snart. Salig er den som tar vare på de profetiske ord i denne bok. Vers 10. Han sier til meg, sett ikke seil på de profetiske ord i denne bok, for tiden er nær. Så ber vi Herre om din nåde, vi ber om din visdom, din åndsåpenbaring over ordet, at du vil tale til oss og la den enkelte som er kommet inn her i denne kveldstunden på misjonshuset få en berøring av deg. Ber som din tjener om nåde og visdom. Amen. Bibelen er en profetisk bok, det er vi enige i. Og Bibelen er en historisk bok. Det er mye historie i Bibelen. Den er profetisk. Du har profetier i går, profetier i dag, og profetier som gjelder fremtiden. Også, ikke minst, Bibelen er en åndelig bok. Bibelen begynner med, i begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Så vi pleier å si skapelsesberetningen er linjær. Hvis du ser her på talerstolen, der er en begynnelse, der er en avslutning. Hva betyr det når vi sier skapelsesberetningen er linjær? Det betyr han er alfa. Han er begynnelsen til alt som har begynt, men han er også omega. Han som har begynt alt, han skal også avslutte alt. Han skapte ut av ingenting. Og Hebreerbrevet skriver, Gud skal rulle denne jorden sammen som en kåpe, og så skal han blåse den ut til ingenting. Han er alfa, han er begynnelsen til alt som har begynt, og han er omega, den som skal avslutte alt. Vi vet det har vært en begynnelse, og vi i dag er på vei mot en avslutning. Og hvordan kan vi vite det? Jo, tegnene forteller. Her har jeg en veldig interessant plansje. En gammel høvding i Indremisjonen i Norge utarbeidet den. Den skal vi gjerne ha god tid til å gå igjennom. Men det er en plansje som setter ting i veldig perspektiv. Ifra begynnelsen var Gud alene alt, og så skapte han. Han skapte ut av ingenting. Og så har vi disse syv tidsperiodene. Og Bibelen opererer med syv dager, men tiden tillater ikke til at vi kan gå inn på det. Jeg tror, som jeg har nevnt før, at
Jesu første komme, han kom i ringhet og ble født i en stall der i Betlehem. Men målet for Jesus, det var Golgata, det var korset, hvor han skulle kjøpe og betale for menneskeslektens synd. Han var den eneste som kunne gjøre det. 40 dager etter sin oppstandelse ventet han hjem Kristi himmelfartsdag. Pinse betyr 50. 50 dager etter Jesu oppstandelse. Da, på pinsedag, var det menigheten ble liv i den. Mange sier menigheten ble født på pinsedag. Det er ikke helt sant. Menigheten ble født på Golgata, men Gud blåste liv i menigheten på pinsedag. Da snakker vi om menigheten i den første tid, og vi hører til menigheten i dag i den siste tid. Det er den samme menighet fra pinsedag og frem til i dag, for det er den samme ånd som har vært i menigheten fra pinsedag og frem til i dag. I morgen skal vi komme litt mer inn på det som har med Kristi dag, Herrens dag, og dette som har med Jesu gjenkomst å gjøre. Når målet, for du leser i Apostlenes gjerninger kapittel 1, hvor det ble spurt, er det på den tid du skal opprette rike for Israel? Hva er det vi ber om i Fader vår? Komme ditt rike. Da er det det rike der tusenårsrike. Det er en veldig interessant bibeltime. Og dette med den store hvite trone, det er også en av de mest alvorlige ransakende prekener jeg holder. Og så skal Gud skape nye himler og en ny jord. Gud har kontroll. Og da er det fire store, viktige begivenheter i historien. Den første er skapelsen. Når Gud talte, og det skjedde. Han skapte ut av ingenting. Den andre store begivenheten, det er syndfloden eller vannflommen på Noas tid. Den tredje viktige historiske begivenheten, som er den største av alt som har skjedd gjennom alle tider, det var det vi så litt på i ettermiddag med Jerusalem, og det som skjedde på det midterste kors, når Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Så korset er universets sentrum. Og så det fjerde er Jesu ande kommer, når han skal komme og sette føttene på Oljeberget. Og Romerbrevet 11 sier, fra Sion skal redningsmannen komme. Og rikets tid, meget interessant. Den første profetien du har i Bibelen, er den du møter i 1. Mosebok kapittel 3, vers 15. Fallet var en realitet i Edens hage. Og Gud sier, når han kommer inn i hagen, jeg skal sette fiendskap, sier han til djevelen, til slangen, mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Og hvem er kvinnens ett? Det er Kristus. Han, Kristus, skal knuse ditt hode, og du, altså djevelen, skal knuse Jesu hæl. På Golgata kors, når Jesu hellige hender og føtter ble naglet fast, da ble Jesu hæl knust. Men når Jesus ropte ut på Golgata kors, det er fullbrakt, da ble djevelens hode knust. Men djevelen er ikke tilintetgjort. Hva er det djevelen driver med i dag? Han driver med list, forførelse, løgn, bedrag, misunnelse, så inn alle disse kilene. Og da er det viktig å være klar over at når du ser på verdenssituasjonen, hvorfor er det så mye uro i dag i verden? For denne verden blir styrt av et knust hode. Forstår du det? Derfor er det slik en forvirring. Og djevelen vet han har kort tid. Og derfor er 1. Mosebok 3,15 det nøkkelen til Guds frelsende og forsonende program. Og dette verset i 1. Mosebok 3,15, det peker fram mot den lidende, døende og endelig seirende
Messias, Jesus Kristus. Så kvinnens sed, det er Kristus som Gud bruker for å gjenopprette skapelsens velsignelser. Det er Jesus som tar bort forbannelsen. Det er han som frelser mennesker fra hver stamme og nasjon og seier over Satan for å kunne herske fra løftes landet. Og det du nå hører, det er djevelen veldig redd skal forkynnes. Men dette er seierstoner som vi må løfte fram som aldri før. Så konklusjonen, Israels kall, det er å gjenopprette Guds hensikt med skapelsen. Og da skal jeg gi deg tre ting. Velsignelse. Tenk på det med velsignelse. Gjennom Israel og Jesus tar Gud bort forbannelse, og så bringer han velsignelse. Er ikke det flott? Så finner du videre. Kvinnens sæd. Gjennom Israel og Messias så fyller Gud verden med en mengde av tilbedere, av frelste mennesker over hele verden ifra alle nasjoner. Se hvilken sæd og hvilken frukt der er blitt av kvinnens sæd som er Kristus. Land gjennom Israel og Messias vender Gud tilbake landet som først ble gitt til Adam, lovet til Abraham, og han skal herske over hele jorden. Så det er Guds mål. Og da har jeg satt opp en liten oversikt for å bare enkelt vise deg. Israels folk er et forbilde på oss alle. Så når du ser på Israels folk, og du ser på vi hedninger, for du vet, hvis ikke du er jøde her inne i kveld, så er du hedning. På Færøyene, jeg vet ikke om de liker å høre at de er hedning. Jeg husker vi hadde møter et sted i Norge, teltmøter. Og så sier jeg på det teltmøtet, enten er du jøde eller er du hedning. Og så var det en mann, han var just kommet hjem fra Amerika, veldig rik mann og velstående, og så sier han til meg etterpå, jeg er ingen hedning. Så sa jeg, du er den største hedning her i bygda, som går i to sko seg. Og han ble så fornærmet, at han holdt seg borte fra teltmøtet en hel uke, for denne mannen var ikke frelst. Og så kom han på møte uka etterpå på søndag. Da hadde den hellige ånd talt til han, mant han. Og så kom han på møte, og når møtet gikk sin gang og jeg står der og innbyr, så reiser den mannen seg opp og så tenkte, nå går han ut. Nei, han gikk fram. Og i det han går inn i bønnerommet bak der i teltet, så løfter han hånden og så sa han, her kommer den største hedningen. Og jeg ropte halleluja. Hør, Gamle Testamentet taler kun om jøder og hedninger. Når du kommer over i Nytestamentet, i Efeserbrevet, da kommer det inn en ny gruppe. Da er det ikke bare jøder og hedning, men da er det Guds menighet. Og Guds menighet består av frelste jøder og frelste hedninger. Så vi som er samlet her på misjonshuset i kveld, vi er frelste hedninger. Halleluja. Er ikke det flott? Israels folk, hva var de? De var slaver i Egypt. Vi hedninger, hva var det vi var før vi ble frelst? Slaver i synden. Israels folk, hva var det de ble frelst ved? De ble frelst ved lammets blod som de strøk på dørstolpene. Hva blir vi frelst ved i dag? Jesu blod. Israels folk, de gikk gjennom havet, døpt i havet til Moses, står det. Men vi blir døpt i vann og åndens ild. Israels folk, de drakk av klippen, og vår klippe, det er Kristus. Israels folk, de fikk manna i ørken, men vi får livets brød, Guds ord, som er Jesus. Israels folk var på vei til løftes land, vi er på vei til himmelen. Og som vi så på i ettermiddag,
Abraham offret Isak, men Gud offret sin sønn, Jesus Kristus. Og da er det slik at vi er inne i en tid, og denne tiden som vi er inne i dag, er en tid som er preget av veldig frykt. Og det står så fint i Jesaja, i det 41. kapittel, vers 10. Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Jeg styrker deg og hjelper deg og holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Her kan du sette inn hver eneste dag. Frykt ikke på mandag, for jeg er med deg på tirsdag. Se deg ikke engstelig om på onsdag, for jeg er din Gud på torsdag. Jeg styrker deg på fredag, hjelper deg på lørdag og holder deg oppe med min rettferds høyre hånd på søndag. Vet du hva frykt ikke? Det står 366 ganger i Bibelen. Og hva er det som er viktig? Det er det du må lære å ta Guds ord og gjøre deg bruk av ordet. Og holde fast i ordet og praktisere det. Det står så fint i 1. Tessalonikerbrev, det 2. kapittel, vers 13. Guds ord virker med kraft, står der, i dere som tror. Så når du leser ordet, tror ordet og praktiserer ordet. Jeg vet ikke om dere har hørt om denne jødekvinnen, Corrie ten Boom. Hun var jo i konsentrasjonsleir. Hun mistet familien sin, foreldrene, besteforeldrene, søstre, onkler og tanter. Og på forunderlig vis så kom hun ut før krigen. Jeg lærte noe av Corrie ten Boom når jeg leste om henne. For Corrie ten Boom, hun gjorde noe. Hvis hun var bekymret, så slo opp i Filippenserbrevet 4, og så leste hun, «Vær ikke bekymret for noe, men la alle ting, dine begjæringer, komme fram for Gud, i påkallelse bønn med takk.» Og da pekte Corrie ten Boom på det ordet, så sa hun, «Her står det, Herre, jeg skal ikke være bekymret, jeg skal ikke frykte, jeg holder fast i ordet.» Det er en hemmelighet å gjøre seg bruk av. Vi opplever i dag en veldig uro i folkehavet. Lukas sier det sånn, hav og brenninger de bruser. Og vet du hva? Siden første verdenskrig har det aldri vært ro i folkehavet. Det har vært uro i folkehavet siden første verdenskrig. Vi husker i Norge i år 2000, da var det en stor russisk militærøvelse ut forbi norske kysten, der oppe i Nordishavet. Det var en russisk atomubåt, det var selve flaggskipet, den heter Kursk. Og denne ubåten, den var bare 8 år gammel. Den hadde 118 unge gaster og offiserer ombord. I forbindelse med øvelsen så ble det en eksplosjon fremme i bøen på denne store ubåten. Det som var spesielt var det at denne ubåten Kursk, den hadde atomarsenal ombord. Hadde den ubåten eksplodert der oppe i Nordishavet, så hadde det forårsaket en flodbølge opp mot 30 meter som hadde rullet inn over norske kysten. Hav og brenninger. Vær klar over, Amerika har 50 store atomubåter. Russland har like mange, Kina har mange, og så videre. Er du klar over, bare en sånn atomubåt som Amerika har og Russland har, utgjør en mye større våpenmakt enn første og andre verdenskrig til sammen. Da skjønner du noe av dette som har med avmakt, hav og brenninger skal bruse. Det første ved en krig, det første som Amerika vil være ute etter, Kina vil være ute etter, Russland vil være ute etter på, hvor er
fiendens atomubåter. År 2016, det var det året hvor fryktens tid for alvor begynte i Europa. Det var året med mange måneder med terroranslag flere steder. Tyskland ble rammet, Frankrike med store terroranslag, Belgia. Og vi kjenner til hvordan Sverige ble rammet, England ble rammet, og USA ble rammet. Og verdenslederne, de samtalte om at det er frykt i dag i verden. Og Jesus, han nevner frykt som et av tegnene før han kommer igjen. Og Jesus sier i Lukas 21, vers 25, på jorden skal folkene bli grepen av angst, kan også oversettes med frykt. Og i samme forbindelse, i dette samme kapittel, Lukas 21, vers 9, så sier han om opprør og krig som vil spre skrekk og frykt over jorden. Og da skal jeg si deg tre ting du skal legge på hjertet. Det siste halvandet året har vist oss noe i forbindelse med covid-19. Dette viruset som har påvirket og påvirket hele verden. Vi hadde svarte døden, vi hadde spanske syken, og det har vært mange i nyere tid, fugleviruset, svineinfluensa og så videre og så videre. Men vi har aldri hatt et slikt virus som har hatt en sånn en verdensomspennende påvirkning. Men midt i det så sier jeg, det er et virus som er mye verre enn korona og covid-19. Hva heter det viruset? Det heter frykt. Og frykten, den vinner. Det er ikke bare verdens mennesker som frykter, men mange kristne er grepen av frykt. Og da er det viktig at du tar til deg løftene. Og hva er det det siste halvandet år med dette viruset har gjort? Jo, det har skapt frykt. Det andre det har gjort, vi ser hvordan det pengeløse samfunnet mer og mer påtvinges hele verden. Og det tredje vi ser er et mye sterkere kontroll- og overvåkingssamfunn som vi i dag er kommet inn i. Og vi ser alt det vi nå er vitne til er begynnelsen til veene. Og veene, det er noe som blir sterkere. Du som er mor eller bestemor og har født, du vet hva veer er. Det begynner forsiktig, og så øker det, og så blir det kortere imellom intervallene. Og den som skal føde, han vet, nå nærmer det seg en fødsel. Og vi er vitne til i dag at det er fortettet det som vi i dag er vitne til. Vi ser, vi er inne i en tid, du kan gå inn og så kan du lese Agenda 2030. Hva er det for noe? Agenda 2030, det er FNs bærekraftige mål. Og de som leser det, de blir veldig fascinert og så sier, det er jo så flott. Ja, det høres veldig fint ut. Men når du går inn på de 169 delmålene, da skjønner du, det er noe som ligger bak. Og hva er Agenda 2030? Det jobbes mot en verdens politikk. En verdens økonomi. En verdens religion. Med en verdens regjering. Og globalisme, er det noe som er så farlig med det? Ja, Bibelen er veldig tydelig på, den går veldig tydelig mot globalisme. Amerikas forrige president var veldig tydelig på, han var imot globalisme. Han ville make America great again. Men Bibelen er veldig tydelig på dette med globalisme. Og i Apostlenes gjerninger, det 17. kapittel, så taler
Bibelen tydlig om nasjonalstaten imot globalismen. Og der i Apostlenes gjerninger, det 17. kapittel, vers 26 og 27, Gud lot alle folkeslag av ett blod bo over hele jordriket. Og så står det, Gud satte faste tider for dem og bestemte grensene mellom deres bosteder. Og så står det, dette gjorde Gud for at de skulle søke ham, om de kanskje kunne føle ham og finne ham, enda han ikke er langt borte fra en eneste en av oss. Det er bakgrunnen for hvor viktig det er at dere bor her på Færøyene, og er stolt av å bo her på Færøyene og være færøyer. Jeg er stolt av å være nordmann. Men vi ser globalismen, hvordan grenser skal bort. Og det er ganske skremmende. Det er noe annet du skal legge merke til. Det er noe som heter ID 2020 Allians. Her vil du se all den tekniske utviklingen for en ny verdensorden, hvor vi skal nummereres ifra fødsel av. Og vi kommer inn i en veldig overvåkingssamfunn, hvor du blir kontrollert ifra fødsel til død. Og da vil jeg spørre, er vi klar for å bli påvirket av et sånt teknisk system som vi i dag er vitne til? Og da må jeg gå inn på, for nå vet jeg du sitter og tenker, denne vaksinen, har den noe med dyrets merke å gjøre? Nei. Men det jeg har listet opp, det viser hvor vi er på vei, og hvordan brikker legges til rette for den kommende antikrist. Så det er forløpere. For mange kristne så er det en svært forvirrende tid, og de spør hvor langt er vi kommet i det profetiske ord. All registrering elektronisk av enkeltpersoner, når det gjelder oppholdssted, bevegelser, og du vet, i dag så går vi rundt med et grønt merke. Vi har det på mobilen. Unni og meg er vaksinert. Vi var i Danmark, hadde møter på tre forskjellige steder i juli, og vi måtte stadig vise det grønne merket. Og det er jo slik at vi ser hvordan vi sluses inn, og vi ser hvordan Åpenbaringsboken 13 er kommet veldig, veldig nær. Men spør du meg hvor vi er i det profetiske landskapet, så kan jeg svare, frykt ikke, Gud har full kontroll. Og nå skulle du ha sagt amen, skulle du ha sagt. Dere er alt for forsiktige her på Færøyene. Jeg nevnte Kina i ettermiddag. Og vi hadde besøk av en kinesisk pastor som hadde gått igjennom mye lidelser. Og så sier han det, jeg skjønner hvorfor ikke det er mye vekkelse oppe i Norge sånn, og i Skandinavia. For når dere sitter og leser Bibelen, så leser dere fra side til side. Dere sitter og rister på hodet. Dere er ikke enige i noen ting sånn. Men vi kineser, vi leser ovenifra og ned. Vi sitter og nikker, vi er enige i alt vi leser sånn. Amen. Jeg tror at det vi ser i den lille utviklingen så smått, kommer snart til å skje veldig stort. Vi er enda ikke der, for vaksinene har ingen chipper eller elektroniske merker som vi en dag skal påvirkes av, og det legges til rette for det. Men utviklingen med elektronisk merke, det går veldig, veldig fort. Men løft blikket, for løsningens dag, den nærmer seg. Du ser denne legen ifra Italia, Lombardia. Han opplevde i fjor, i mars, sitt mørkeste mareritt. Det han sto der og behandlet, og så at de døde omkring han, og de kunne ikke gjøre noe. De måtte bestemme hvem som skulle leve, eller hvem som skulle dø.
Og så sier han, for to uker siden, dette var i mars, slutten av mars i fjor, så var vi, og jeg og mine medarbeidere, vi var ateister. Det er en ganske sterk bekjennelse. Vi har innsett at menneskets vitenskap og kunnskap er begrenset, og at vi trenger Gud, sa han. Det er fremodig vitnesbyrd av en lege som skikkelig skiftet spor og skjønte vi må søke Gud. Og da er det også slik at den tiden vi nå er inne i, så skal jeg gi deg noen nøkler og noen konkrete tegn av det vi i dag ser. Konkrete tegn. Det første, Daniel side 12. kapittel, kunnskapen skal bli stor. Aldri har den menneskelige kunnskapen vært så stor som i dag. Enorm. Og vi hadde en veldig vis vitenskap, vitenskapsmann Isaac Newton. Isaac Newton, han studerte veldig Daniels bok og Johannes åpenbaring. Og Isaac Newton, han var kommet til at før Jesus kom igjen, så kom menneskene til å bevege seg med en viss hastighet. Ja, sa han, han mente at menneskene kom til å flytte seg i over 30-40 miles i timen. Og så var det en stor gudsfornekter, Voltaire, fransk. Han sa, tenk at Isaac Newton er blitt så dum. Det må jo alle skjønne, at hvis et menneske skulle bevege seg med 30-40 miles i timen, da ville hjertet stoppe. Isaac Newton så noe, men han hadde aldri drømt om at mennesket skulle kunne reise i sånn en enorm fart, mer to ganger lydens hastighet, med Concorde-flyene mellom Paris og New York, som ble gjort i flere år. Kunnskapen skal bli stor. Og i dag har mennesket satt seg til Herre over liv og død. Så kunnskap er et mektig tegn i dag i tiden. Israels gjenopprettelse, det er et mektig tegn som vi var inne på i går. Et enormt tegn som viser Bibelens troverdighet. Det tredje tegnet, det at jødene vender hjem. Og hvordan vender de hjem? Jo, Jeremias sier i det 16. kapittel, han bruker fiskere. Og fiskerne, dere kjenner jo godt til å fiske. Og fiske er også vokst opp der ute ved Lindesnes, helt på sydspissen i Norge, eller Norra, som dere sier. Og der i, når vi drev og fisket, satte ut liner, som dere kjenner til, fisket med garn og så videre. Det var en mild form for jakt. Og fiske, da vet du, det handler om sionismen, lengselen tilbake til landet. Men når ikke det går med fiskerne, så sender Gud jegerne. Og hva er jegerne et bilde på? Antisemitismen og antisionismen. Aldri har antisionismen vært så stor som det vi opplever i dag. Og antisemitismen, den har en farsott i dag over hele verden. Og jeg tenker på Amerika, som hadde en president, den forrige, som var så positiv til Israel. Midt i det, så er det kommet inn flere i det demokratiske partiet som gjør alt det de kan for å fordømme Israel. Og demokraterne i Amerika, de har liksom skiftet spor. Så den unge generasjonen av politikere i Amerika er veldig negativ til Israel. Se hva som skjer med Amerika. Det neste tegnet, Jerusalem, det så vi på i ettermiddag. Et mektig tegn som mer og mer blir en løftesten. Så har vi det neste tegnet. Den er direkte internasjonale kommunikasjonen. Vi ser jo i dag, og når han er inne på dette med den internasjonale kommunikasjonen, så er det det som skal skje i forbindelse med i Jerusalem. Hvor disse to, mye tyder på, kan det være Moses og Elias,
Er det Moses og Enoch? Elias eller Enoch? Vi vet ikke. Disse to vittnene som står rakrygget i åndskampen der under trengselstiden. Vi kunne sagt mye omkring det, men jeg skal nevne i forbindelse med denne internasjonale kommunikasjonen. I 1865 så skjedde det i Amerika at Abraham Lincoln, presidenten i Amerika, ble skutt. Vet du hvor lang tid det tok før vi hørte det i Norge og her på Færøyene? Det tok over to, nærmere tre uker. 100 år senere, i 1968 var det vel, da skjøt Amerika opp denne raketten som landet på månen. Og det var en veldig begivenhet. Neil Armstrong, personlig kristen, når han gikk ut av denne kapselen på månen, så sier han, et lite skritt for mennesket, et stort for menneskeheten. Og vet du hva Neil Armstrong gjorde? Han siterte salme 8. Når jeg ser din himmel, månen og stjernene som du har satt, hva er da et menneske? Hjemme i 1968 så hadde ikke vi TV. Far min sa det var synd å ha TV. Og jeg sa det var synd vi ikke hadde TV. Så meg og far, vi var ikke helt enige der. Men vi hadde alltid et godt forhold. Men jeg satt klistret til radioapparatet. Og når Tandberg refererte ifra Oslo, og du hørte denne kapselen når han landet for et øyeblikk, og du hørte Neil Armstrong når han siterte salm 8, et mektig øyeblikk. Vet du hva? Hvor lang tid tok det fra Neil Armstrong talte på månen og til vi kunne ta det inn i våre radioer og TV i våre stuer? Det tok to små sekunder. På grunn av satellittene som er sendt opp i himmelrommet, så er verden blitt en. Det som skjer i en avkrok på Færøyene, det hører de og kan de kringkaste ned i Kina eller i New York. En ny tid. Og da skjønner du, alt dette handler om det som skal være før Jesus kommer igjen. Vi har tider hvor Bibelen taler om forførelse og forfølgelse. Og jeg nevnte i går, verdens største forførelse i dag, den heter islam. Denne religionen, den fornekter Jesus som Guds sønn. Og Johannes sier i sitt brev, den som fornekter sønnen, det er antikristens ånd. Så islam representerer det antikristelige. Vi ser krig, opprør, hunger, pest, jordskjelv. Alt dette beskriver Bibelen, det vi er. Og dette med jordskjelv. Nå skal jeg si deg noe som er veldig spesielt. Du vet hva som skjedde i 2001. Denne rystelsen som skjedde der nede i Sørøst-Asia og forårsaket denne flodbølgen som rammet Thailand veldig hardt. 300 000 mennesker møtte den våte grav. 88 nordmenn døde. Over 400 svensker døde. Og det var mye tragisk som skjedde. Og jeg husker denne andre juledag i 2001. Jeg satt klistret og hørte på nyhetene. Og det var på kvelden. Og når jeg satt der og skrudde av nyhetene, så kikket jeg ned i fanget. Der lå Bibelen. Hva skal du høre? Så falt øynene mine på salme 46. Og vet du hva det står i salme 46? Det begynner med Gud er vår tilflukt og vår styrke, en hjelp i trengsler, funnet overmåte stor.
Og så leser jeg, derfor frykter ikke om jorden vakler. Det var det de hadde opplyst. Jorden skalv på sin akse med den veldige eksplosjonen som skjedde. Den var nærmere over 8 eller nærmere 9 på Richter skala. Og så la seg videre. Om fjell skakes i havets hjerte. Det var jo det de just hadde sagt. Det var fjellene der nede i dypet som hadde eksplodert. Og så står det om dets bølger bryter og bruser. Om fjell skjelver ved dets over mot sela. Og så nevnte de to bølger med over 800 kilometer i timen, som ikke var svære bølger, men når de nærmet seg land, så steg de og fikk en høyde på opp mot 15 meter, og vi kjenner til det tragiske som skjedde. I 2002, året etterpå, så hadde de en minne om det som skjedde på tysk TV. Jeg så det ikke, men gode venner, han er tysk og bor i nærheten og gift med en norsk. Det var de som fortalte. Og der på tysk TV så sitter der geologer, seismologer, og så sier programlederen, kan en slik tsunami ramme Tyskland, Europa? Vet du hva de sa? Ja. Og så viste de et tverrsnitt av Nordsjøen. Og ute i Nordsjøen så har vi store fiskebanker med Storreka, Haltenbanken, Reva, Røst og så videre. Og så sier de, så viste de på tysk TV, her ute er jordplatene nådd et klimaks. Det er ikke snakk om det kommer, men det er snakk om når det kommer. Og når det skjer, så vil det berøre mange land i Europa som har havgrenser. Hav og brenninger skal bruse. Og så sier de, det at Norge tar opp så mye olje og gass ifra disse områdene, gjør ikke forholdene bedre. Vi hadde en gammel mann, han var svensk, men bodde nordpå i Norge. Han hette Lebesbymann. Og denne Lebesbymann, han så mange ting. Han så Titanic-forlis, reiste ned og advarte, de bare lo av. Han så også invasjonen av Tyskland mot Norge. Og han reiste ned og fikk tale i det norske storting. Og når denne Lebesbymannen takket for seg og gikk ut og lukket døren, så ristet de norske stortingspolitikerne på hodet med denne originale karen som bodde der oppe i nord i Norge. Så gikk det bare noen få år, så måtte de samme politikerne flykte for å berge livet ved den tyske invasjonen av Norge. Men før Lebesbymannen døde, så hadde han et syn, og så han Nordsjøen. Opp av Nordsjøen så han, da kom noen sort, som en sort slange. Og denne sorte slangen ble først en veldig velsignelse for Norge. Men så snudde det, og så ble det en forbannelse. Norge har mye på bok, men i Norge opplever vi at nærmere 50% av ungdom under 16 år sliter med psykiske plager. I verdens rikeste land. Er det lykken? Nei. Det neste tegnet. Noas tid. Det er det etiske og moralske. Hvilken tragedie vi er vitne til. Hva som skjer over hele verden. Hvem skulle ha trodd at våre 12 biskoper i den norske kirke har akseptert det greit at to menn
kan vies i kirka, og to kvinner kan vies, det er helt greit. Hvor finner de belegg for det i skriften? De utarbeider ny bryllupsseremoni, men det er ingenting hva Bibelen sier om ekteskapet, det er kun hva Bibelen sier om kjærlighet. Vi hadde en kvinnelig biskop for noen år siden. Hun kom med et mantra som de kjører på i dag, og denne kvinnelige biskopen, hun sa det, Gud er kjærlighet. Og fordi Gud er kjærlighet, velsigner han all slags kjærlighet. For et løgn, og hvilken bedrag. Vet du hva det står om Sodoma og Gomorra? Gud dømte de. Og så står det i Peters brev at Gud satte Sodoma og Gomorra til et forbilde på de ugudelige i framtiden. Og denne framtiden er vi midt inne i nå. Så hvis det står fram i Norge og sier at homofili og homoseksualitet, det er synd utifra Guds ord, så kan jeg puttes i fengsel. Jeg har ikke lov til å si det. Og da skjønner vi at denne tiden som vi nå er inne i, ser vi hvordan ting bindes enda mer. Men så må jeg nevne det neste tegnet. Evangeliseringens tegn. Aldri har så mange mennesker hatt anledning til å lytte og til å se når det gjelder evangeliet. Aldri har så mange blitt vunnet for Gud som det vi opplever i dag. Når du ser hva som skjer i dag i Kina, når du ser hva som skjer i dag i Asia, tenk på Russland. Hva er det som skjer i dag i Russland? En åpenhet for evangeliet når du da tenker på hvor kommunismen holdt et jerngrep omkring dette landet. Og det er mye å glede seg over. Og derfor står det slik i Matteus 24, 14, et viktig vers. Og dette verset det er svært nødvendig å være klar over. For han sier det slik, dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorden til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og så skal Jesus komme igjen, sier mange. Nei, der står ikke det. Og så skal enden komme. Altså avslutningen for denne jord. Og da er det viktig å være klar over at når mange snakker om før Jesus kommer igjen, kommer det til å bli veldig vekkelser. Jeg er ikke imot det. Men vi ser i dag i Norge et forfall og frafall. Men kommer du ned til Nigeria, hvor det er mye islam, der i Nigeria, i Laos, har vi verdens største menighet. I morgen på søndag har de bygd en enorm katedral som rommer 1 million mennesker som er samlet i morgen nede i Nigeria til møte. Er det ikke flott? Evangeliet går fram. Men jeg bare vet, og jeg skal komme inn på det i morgen, at det kommer en veldig vekkelse hvor dette huset blir fulgt, hver kirke og bedehus på Færøyene blir sprengt av mennesker som kommer til å rope den dagen Jesus har hentet brudeskaren. Vi skal se litt mer på det i morgen. Da vil jeg nevne for deg Antikrist. Hvem er han? Nå kommer han. Hva er hans motiv? Og vi kunne ha sagt mye omkring det. Men det har tegnet fram, for ikke å gå så mye videre, det er det at vi ser den tiden vi i dag er inne i, den er med å vise at det nærmer seg for en sterk leder til å overta på arenaen. Men da må jeg si til deg og meg, vi skal ikke la frykten gripe oss. Vi skal løfte blikket. Jesus kommer snart igjen.
Och där säger Bibeln, skrämda varandra. Står det det? Där står trösta varandra med dessa ord. Halleluja. Herre, vi tackar dig. Vi är så tacknämliga, Jesus, för det vi är frälst i denna tid. Hjälp oss att vi förstår tiden. Att icke det är tid till att sova, tid till att vara lunken, tid till att falla in i passivitet. Hjälp oss, Herre, att du får väcka oss, tända oss och gripa oss på ny igen. Herre, vi vet hvordan det var i den nyfrälste tiden. Hängivenheten, branden och glöden för att vinna människor för dig. Tänd igen denna nöden i vår hjärta. Och vi känner, Herre, du döde för alla människor. Det är inte en här på Färöarna som inte älskar av dig. Och vi ber därför att du vill efterjaga bönnebarna. Tal till dig vid din heligan. Uro dig där de är. Minn dig om och söka dig. Och vi ber för de som har satt sig till och är skuffet och har kommit in på avstånd. Du kan dra dig in igen i din famn. Du ser de som har mistet glöden och branden. Du kan igen, Herre, tända den. Och vi ber dig. Se du i nåde till oss allesammen. Hjälp oss att vi förstår vad den profetiska klockan, vad den varslar. Ge nåd av varje ene sten som har varit här inne på missionshuset i denna kvällstund. Herre, du har sagt, de som väntar på dig, de får ny kraft. Amen. Ska vi vara lite i bön? Du vet hvordan det är med dig. Du vet hvordan du har det. Är det länge sedan du har öppnat Bibeln? Är det länge sedan du hade din andagsstund och tog tid i bön? Det andliga livet, det tränger näring. Och det är ju slik att vi kan ha navnet, men livet, det må pulsera. Och hvis du upplever det kommer en avstånd i livet ditt, vet du vad jag är glad för? Jesus står med en öppen famn och så säger han, jag vill igen ta mig av dig. Det kan misslyckas. Det kan gå i stycker för någon och vär. Men hos Jesus kan du begynna om igen. Han gör det om igen. Han är gränslös i vad han gör. Därför ska du få lov att lyfta blicken. Vi ska gå in i avslutningsminuterna. Hvordan er det? Har dere en sang? Ja. Ja, da synger dere.